Bra, Nico. Du passerer 4 minutter der. Kom igjen. Kjør på nå. Nå du skal gjøre jobben. Kom igjen. Bra. Fortsett. Passerer 3, 4, 15 der. Signal mottatt. Kom igjen. Kjør på. Lett i kroppen. Kom igjen, Nico. Kom igjen. Passerer 4.30 der. Signal mottatt. Jobber på. Kom igjen. Det klarer du. Kjør på. Fortsett. Passerer 4.45 der. Signal mottatt. Kom igjen da. Nærmer deg. Konge, Nico. Fortsett. Kom igjen, kom igjen. Passerer 5 minutter der. Nydelig. Ok, mottatt. Det er veldig bra. Jeg blir svimmel av å se på deg.